Tusen takk for det, og kjære alle sammen. Dette er faktisk en dag som jeg har grugledet meg litt til. Men aller først, i dag så er også dagen for å ta farvel med en nær venn. En venn som vi alltid har hatt høye forventninger til, men som alltid har skuffet. Noen opplever kanskje litt sorg, men de aller fleste opplever en stor lettelse. Dere, veslemannen har altså falt. Og derfor så er det så på sin plass å takke NVE for innsatsen som har vært gjort før og også etter. For betydningen av arbeidet som dere gjorde, det så jeg selv da jeg besøkte Rauma dagen etterpå. Lettelsen hos de evakuerte beboerne, hele hjelpeapparatet, en rørt ordfører. Ja, det var en sterk opplevelse. For her fungerte beredskapen som den skulle, med den betydningen det har for de menneskene dette handler om. Så vil jeg også takke NVE for godt arbeid på alle de andre områdene som direktoratet jobber med. Ansvarsfeltet er bredt, og den offentlige interessen er stor, må vi vel bare kunne slå fast. Men dere, tilbake til veslemannen. Veslemannen er et tegn på den uforutsigbare naturen som vi omgir oss med. Raske endringer, uforutsigbarhet, er også et bilde på det landskapet vi skal diskutere i dag, nemlig energibransjen. Og er det et år hvor tittelen på NVE sine energidager passer spesielt godt, så må det være i år. For nettopp brytningstida og veivalg er stikkord for de utfordringene som vi står overfor. For dere, vi er en energinasjon. Vi er velsignet med store naturressurser. Og disse har vi gjennom flere generasjoner forvaltet på et fornuftig vis til glede for folk i hele dette landet. Dette må vi lykkes med også i den tida som kommer. Samtidig så skjer det endringer i energimarkedene raskt, og det påvirker selvfølgelig også hvordan energipolitikken utformes. Det vi nå ser er at kostnaden ved å bygge ut fornybar kraft, først og fremst vindkraft på land, går ned. Også i et historisk perspektiv bygges det nå ut mye kraft i dette fantastiske landet vårt. Kraftoverskuddet, både i Norden og i Norge, ligger også an til å bli langt høyere enn tidligere antatt. Og dere, denne utviklingen gjør at vi diskuterer ting med andre innfallsvinkler i dag enn hva vi gjorde for noen få år siden. Og dere, i helga så var jeg hjemme i Vesterålen, og der fikk jeg en bekreftelse på akkurat det. Oppgaven min når jeg kom hjem var at jeg ble sett i arbeid. Jeg skulle sette inn hagmøblene som har stått ute siden 2015. Ja, dere vet hvordan det er. I fjøsen. Og det gjorde jeg. Fint høstvær. Fantastisk dag. Fri for tanker om kraftpriser. Vindkraft. Derpå jeg jobbet meg inn i fjøsen med å rødde. Og på veggen der er det altså spikret opp noen aviser for å stoppe vind og snø som skal fyke inn i fjøsen. Og dere, her fant jeg dette klippet. På fjøsveggen, hjemme. Fra bladet Vesterålen.
1990. Og dere, også på reiselivssiden kan et vindkraftverk få en viss betydning. I Norge er det sånn, en sånn installasjon et meget sjelden syn. De store vengene kan derfor regne med en sikker suksess. Er det ikke fantastisk? Og med tanke på siste års debatt om vindkraft, så er det ikke sikker suksess de første ordene jeg tenker på eller vil ha brukt. Men det er også sånn at den vindkraften som bygges ut, det er et resultat av en villa politikk. I to tiår har forskjellige regjeringer og storting lagt til rette for vindkraft i Norge. Elsertifikatordninger og gunstige avskrivningsregler er fremmet av ulike regjeringer og vedtatt av brede stortingsflertall. Blå, røde, gule, grønne politikere som nå ikke ønsker vindkraft, har selv stått bak konsesjoner og påpekt viktigheten av det. Men det er sånn at flere av de store utbyggingene som vi nå ser, har skapt stort engasjement. Det har skapt konflikter. Først lokalt, så regionalt, og så nasjonalt. Da jeg 1. april fikk NVEs forslag til nasjonal ramme, så må vi kunne si at debatten på mange måter tok helt av. Og da særlig på sosiale medier. Så er det sunt med offentlig debatt. Det er bra og viktig med stort engasjement. Og ja, det er lov å ha sterke følelser. Men det går en grense. Når det blir skikane, og det går utover enkeltpersoner som etter beste evne prøver å gjøre den jobben de er satt til, ja, da er det gått for langt, og det er heller ikke akseptabelt. Og her har vi alle sammen et ansvar for å ivareta en god norsk tradisjon, nemlig det å ha en respektfull og faktabasert debatt. Og dere, debatt har det vært og er. Fordi at vi har invitert til debatt gjennom høringer på nasjonal ramme. Så derfor, la meg starte med å takke alle de som har sendt sine innspill. Vi fikk godt over 5000 innspill på høringen. De aller fleste fra privatpersoner som ikke ønsker vindkraft i sin kommune. Samtidig så er det flere kommuner og organisasjoner som er positive. Så jobber vi fortsatt oss gjennom innspillene. Og vi ser at mange av de innspillene er gode, og de er gjennomarbeid. Blant annet er det forslag til justert konsesjonsbehandling og til vindkraftpolitikken også generelt. Flere har fremstilt nasjonal ramme som en utbyggingsplan. Selv om jeg har sagt det mange ganger, dette er ingen utbyggingsplan. Nasjonal ramme er først og fremst et kunnskapsgrunnlag. Der er gode analyser, og der er en rekke tunge fagrapporter. Dette er verdifullt. Der man også peker på temaer der vi trenger mer kunnskap. Vi ønsker lokal aksept, så langt det lar seg gjøre. Hva kommunen mener er et veldig viktig hensyn. Og i praksis så gis det ikke konsesjoner uten at kommunen støtter opp om dette. Regjeringen ønsker å legge til rette for lønnsom fornybar kraft i Norge. Men de negative konsekvensene for miljø, folk og annen virksomhet
må ikke være for stor. Så hva er da veien videre for vindkraften? Tanken bak en nasjonal ramme var at den skulle bidra til å dempe konflikter. Det kan vi etter alle høringsinnspillene slå fast at vi ikke har oppnådd. Derfor så ønsker ikke regjeringen å gjennomføre forslaget til nasjonal ramme for vindkraft med de utpekede områdene. Vi vil altså ikke legge til grunn kartet med de 13 utpekede områdene. Så vil vi i det videre arbeidet gå gjennom konsesjonsprosessen. Vi har et godt konsesjonssystem i dag, men vi ser samtidig at det kan forbedres. Blant annet så vil vi vurdere hvordan vi bedre kan håndtere natur- og miljøhensyn. Samtidig som det er nødvendig å bruke den mest oppdaterte teknologien, så er det en utfordring om det tar for lang tid fra konsesjon gis til byggingen startes. Derfor så kommer vi også til å korte inn på denne tida. Og selv om NVE har strammet inn og skjerpet kravene i og til detaljeplaner, så kommer vi til å se videre på dette også. Så kommer vi til å oppdatere de retningslinjene som er der for lokalisering av vindkraft. Når det gjelder det å ta opp igjen konsesjonsbehandlingen av vindkraft, så vil vi avvente dette til det pågående arbeidet er avklart. Så skjønner jeg at utbyggere er utålmodige, og det er snakk om store investeringer, men jeg mener også at dette vil være til det beste for bransjen. Og så har jeg også en oppfordring til bransjen, til vindkraftutbyggerne, som også må se på hvordan man kan bidra. Vindkraft på land vil i mange tilfeller være den billigste kilden til ny utslippsfri energi. Og vi ser at industrien er interessert i avtale om kjøp av kraft fra vindkraft. Og dette kan igjen bety arbeidsplasser og ny næringsutvikling. Og for å sette denne diskusjonen om vindkraft i et perspektiv, så har jeg lyst til å dele et eksempel med dere. Jeg var nylig i Düsseldorf, der jeg fikk illustrert hvordan Statkraft bruker sin kompetanse i driften av vindkraftverk over hele Tyskland. I dag så sysselsetter denne virksomheten 250 personer. Og dette er bare ett av flere eksempel på mulighetene som vi har. Og når noen mener at vi er styrt av utenlandske interesser, når for eksempel tyske pensjonsfond investerer i norsk vindkraft, da er mitt svar tvert om styrkeforholdet går andre veien. Det er vi som er energimakt i Europa, ikke Europa som er en energimakt i Norge. Og dette fikk vi bekreftet også da Multiconsult la fram tall for den norske fornybarnæringen nå nylig. De viser at vi i dag skaper store verdier og arbeidsplasser innenfor alle typer fornybar energi og innenfor alle deler av verdikjeden. Og dette skyldes ikke minst vår unike erfaring som energinasjon. Ikke bare på fornybar kraft, men i hele vår energisektor. Og ikke mange andre land har samme utgangspunkt som oss. Vi har 100 års erfaring med et fornybart kraftsystem, der det ligger enormt med kompetanse i dette og i kraftbransjen. Og det som uansett er sikkert,
er at Norge sine fornybare ressurser kommer til å være en kilde til verdiskapning og velferd i mange, mange, mange år fremover. Dere, i disse brytningstiden så er vi også i ferd med å kvittere ut tredje energimarkedspakke. Og etter et langt løp gjennomføres nå tredje energimarkedspakke i norsk rett. Etter Island sine avklaringer i september så trådde pakken i kraft 3. oktober. Stortinget sine lovendringer trer i kraft 1. november. Og vi tar også sikte på at forskriftene til pakken kan fastsettes og tre i kraft så snart som mulig, og gjerne samtidig med lovendringen. Når det gjelder den neste pakken fra EU, ren energipakken som EU-landene har vedtatt i løpet av de siste året, så jobber vi nå med vurderinger i forhold til om den er i tråd med EØS-avtalens ramme. Og dere, la det ikke være i tvil. På samme måte som med tredje pakken, så er vi opptatt av å ivareta konstitusjonelle hensyn og fullt ut sikre norske interesser. Med den tredje energimarkedspakken så følger også den uavhengige reguleringsmyndigheten for energi, altså RME. Og vi tar sikte på at RME formelt utpekes 1. november. Så er det sånn at RME har lenge vært en del av den norske energiforvaltningen, og den representerer kunnskap og kompetanse som har vært avgjørende for våres velfungerende kraftsystem. Andre land har manglet dette, og ønsker å bygge det opp. Vi ønsker å bevare og videreutvikle kompetansen RME representerer innenfor den organiseringen som vi har valgt. Så er vi i gang med å etablere energiklagenemnda, en uavhengig klagenemnd som skal behandle klager på vedtak som er fattet av RME. Dere, som alltid når vi samles for å diskutere energipolitikk, så tillater ikke tida å gå inn i alle de store og viktige sakene som det jobbes med, og som det skal jobbes med fremover. Men jeg er sikker på at vi skal fortsette og kommer til å fortsette med gode og livlige diskusjoner på de arenene som vi skal møtes på fremover. For eksempel så kommer vi til å diskutere skatt. Nå er Skattkraftutvalgets rapport ute på høring, og den debatten konstaterer jeg allerede er i gang. Det var den for så vidt før noen hadde lest rapporten. Også. Kjære energivenner, veslemannen, han handler om den uforutsigbare naturen, om å sikre og gi trygghet for liv og eiendom. Energibransjen vil preges av endringer, forutsigbare som uforutsigbare. Vi er nødt til å velge retning, men gjør nødvendige justeringer av kursen underveis. Vi skal føre en energipolitikk som skal sikre og gi trygghet, ikke bare for liv og eiendom, men også for samfunn og næringsliv. Og de grunnleggende målene i energipolitikken, de ligger altså fast, også i den brytningstiden som vi er i. Og målet vårt er også klart. Vi skal utvikle Norge som energinasjon med den betydningen det har for samfunn, arbeidsplasser og næringsliv. Og vi skal ivareta velferden for kommende generasjoner. Og vi skal forvalte de fantastiske, verdifulle naturressursene på en god og bærekraftig måte, sånn som vi alltid har gjort. Tusen takk for oppmerksomheten.